kører. Ja. Ti. Fem, fire, tre, to, en. Kjør, start 100, fire venstre, nyper, 50. Det er fire høyre. Det er fire venstre, 50. Seks høyre, 50. Seks høyre. Seks venstre, grønn, 50. Fem høyre. Den nyper fire, opp 100. Fem høyre? Ja, men jeg er på, ja. Det er langt bort her, da. Den nyper fire. Fem høyre, nyper fire her. Opp 100. Fem venstre, over grønn. 60. Fire venstre, ned 50. Fire venstre her. Ja, fire venstre her. Fire høyre pluss. Fire høyre pluss. 80, grønn 100. Det bare gir på. Det er fire høyre pluss. Det er fire venstre åpner. Jeg tar fire venstre åpner her. Fem høyre 60. Fire høyre 50. Grønn fem høyre. Det er flatt. Fem høyre? Flatt. 50. Fem venstre 100. Hold flatt. Fem høyre 300. Seks venstre 100. Fem høyre min 100, så kommer det til sjikanen. Han gir på. Det er bremsepunkt, litt leit. Inngang venstre, 50. Fire høyre lang og 50. Grønn ned i fire høyre min. Ned i? Ned i fire høyre min. Grønn ned i fire min, 60. Fire venstre, det er nyper. 63 høyre. Ned i to venstre leit. Eller tre høyre ned i to venstre leit. Ja, ja. Fire høyre, 60. Fire høyre, 50. Fire venstre, min over krøn, nyper leit. Seks høyre, 100. Fem venstre og 50. Fire høyre, fire venstre. Fem høyre, 60. Det er fire venstre som nyper. Ned. 60. Ja, men det var litt deilig. Ja. 4 høyre, 60. 4 høyre, 5 venstre, 60. 4 høyre til 5 venstre. Line 100. Gje på. 6 høyre, 80. 5 venstre til 4 høyre, 60. Til 5 venstre, 60. Varning, 4 venstre. Til 4 venstre til 2 høyre. Jenta, 4 venstre, 2 høyre. Ro ned. 4 venstre, 2 høyre pluss. Det er ny for, leit. Det er 1 venstre. Det er opp, 5 høyre. Jeg tar en ny plate her, så det er 1 venstre. Opp, 5 høyre. Gi på, gi maks. Jep, satan, gud!